Stabæk øker sin ledelse til 2-0. Målskårer nummer 4, Stian Sterkeby, og det var ingen assist. Stabæk Sarpsborg 2-0, og den utviste spilleren er da igjen klar for spill. Thank you.
Ja! Herlig utvendt! Bra, Jalmo! Stabæk øker til 4-0. Ny scoring ved nummer 10, Bjørn Buskvist. Ja, Lisinder! Ja!
liksom. Stian, høyre! Remo, hold igjen! Remo! Og på tampen av kampen så skårer Sarpsborg sitt andre mål. Målskårer Kim André Karlsen, spiller nummer 81, uten assist. Så Stabæk Sarpsborg 10-2. Og dermed er denne kampen slutt. Vi takker for kampen. Ønsker Sarpsborg vel hjem og kjør pent hjem ifra det.